Jeg heter Rosa, driver med judo, 19 år og kommer fra Bærum. For meg så har det vært en stor del av livet siden jeg vokste opp. Det var i starten bare en idrett jeg begynte på fordi broren min gikk på det. Og så har det vokst og blitt en del av hverdagen min. Jeg kan ikke se for meg å kunne gå på skolen uten å ha judo etterpå. Perfekt i kampen er å få inn de bevegelsene jeg ønsker, før jeg setter inn en teknikk og løfter partneren. Og så avslutter det med at partneren lander rett på ryggen. Om man trener urent, ja, det ødelegger for alle andre. Men hva er grunnen til at man driver med idrett? Det burde ikke være på grunn av prestasjoner eller oppmerksomhet. Du gjør det for din egen del. Å få selvtilliten gjennom idretten. Og det er ikke mulig å få den gode følelsen av idrett hvis du holder på urent. Mitt mål er å bli så god som mulig. Jeg har alltid ønsket å bli god, men det er først nå i det siste. I hvert fall etter dette fantastiske NM, som gir meg litt håp for fremtiden. Jeg ønsker å bli skikkelig god.